Ja, hvordan synes du turen gikk I dag? Jeg synes det gikk veldig bra. Jeg fikk ut mitt beste. Ja. Og løypa da? Jo, den var veldig bra, særlig her på Lillehammer-sida. Det var det veldig bra prepa. Manglet kanskje litt på andre sida, men for oss som kommer først så har det ikke så mye å si, men jeg tror de får litt problemer at blir borte litt spor etter hvert, men de får en fin siste halvdel da. Var det noen uheldige øyeblikk? For min del så var det bare fine øyeblikk. Ja, det var det. Det ingenting å klage på? Ingenting å klage på. Kjempearrangement. Det var drikkestasjonene der akkurat passet avstand mellom, og så det et kjempearrangement. Ingen tvil om det. Hvordan gikk skia I dag? Skien gikk veldig bra. Det gjorde du også? Jeg hadde så god ski at det var en fryd. Ja. Tusen takk. Jo.